Vi skal prøve å hente opp fra sist gang. Hva var det vi holdt på med? Vi startet forelesningen sist med null. Det er det som skjer før revisor kommer inn, sant? Og det er at ledelsen legger fram regnskapet, og hva gjorde de i tillegg? Og påstår. De påstår regnskapspåstandene, sant? Som de viktigste, det er flere da, som vi skal komme inn på senere i dag, men de viktigste er jo fullstendighet, at alt som skal være med, er med. Og det er, vi så også på det at når det gjelder resultatregnskapet, så skal alt som er der være gyldig, altså vedrører selskapet. Og alt som står i balansen skal eksistere. Altså skal virkelig være her, eksistere og... Egentlig så har vi også noe som heter rettighet da, eksistens og rettighet. Altså skal bare, men vi kaller det egentlig for reell eksistens og formell eksistens. Rettighet er jo på en måte samme som formell eksistens da. Og så så vi på resultatregnskapet, periodisering og på den andre siden, verdsettelse. Og så er det en par til også, men dem skal vi ta etter hvert. Det er det viktigste. Og mitt poeng er at de er logiske og intuitive. Altså, det er logisk, hvis du får et regnskap, så er det logisk å tenke det. Nå må vi sjekke at det jeg har fått her er sant. Er dette her som står i regnskapet er sant? Da må du sjekke gyldighet og eksistens. Og da, kontrollretningen da går jo fra det som du har fått, og så sjekker du mot kildedokumentet. Det andre du tenker på er alt som skulle ha vært der kommet med, altså fullstendighet. Og da må du prøve å gå tilbake til begivenheten eller transaksjonsvugget, der den startet, og så sjekke om det som har skjedd virkelig kommet med i regnskapet. Jeg bruker å nevne eksempelet da Stabæk fotball holdt på å gå konkurs for en del år tilbake, så var det plutselig en som kom en gjeldspost på 500 000 da, heldigvis, som ingen visste om. Sant? Så da hadde det regnskapet vært ufullstendig i mange år, det, for den gjeldsposten var aldri ført inn. Eksempelvis. Sånn, er alt som skulle vært med av gjeld med? Er alle salgsinntektene som skulle vært med? Det går på fullstendighet. Ok, og så begynner arbeidet til revisor. Sånn, han skal nemlig bekrefte, sa påstandene. Og da starter vi med en. For da begynner arbeidet til revisor. Og det han, hva gjør han da? Jo, han lager blant annet en dor. Husker dere hva det var? Noen som vet hva en dor er, for en tømrer, dor i spiker, får dem under overflata, han har sagt, så du kan sparke det oppå. En dor, men her står det ikke for, her står noe helt annet, den overordnede revisjonsplanen. Hva skulle den inneholde? Jo, den skal inneholde en risikovurdering. Den skal inneholde en vesentlighetsberegning. Og den skal inneholde det vi kaller for angrepsvinkel. Det har ikke vi sett så mye på enda, men det skal vi komme tilbake til. Hva er det for noe? Angrepsvinkel. Og så begynte vi med fjordata, sant? Og poenget er da at den dor, den skal danne føringer, rammebetingelser for revisjonsplanene på hvert område. Og poenget da, i fjordata, sant? I fjordata så vi på risikoen i selskapet her. Risikoen var at Finn Fjordsen skulle selge selskapet, og det var risiko for at han kanskje ville manipulere resultatet i positiv retning. Altså at han ville ha opp resultatet for på den måten å få opp verdien av selskapet og få mer betalt for aksjene sine. For dere kjenner jo til at en måte å verdsette på, det er, altså, eller når du verdsetter selskap, det hadde dere kurs om i høst, verdsetter selskap, så er det avhengig av, så har siste års resultat innmari høy vekt. Ok, så det må vi ta hensyn til. Og det medfører for eksempel da,
Hvis du tar det området her, så har vi jo, vi startet jo sist med likvider. Skal vi se? Nei, unnskyld. Vi startet med likvider, eller bank da, for å si det sånn. Startet først med bank. Hva tok vi etterpå? Vi tok driftsmidler. Eller varige driftsmidler, VD. Og så tok vi lønn, stemmer det? Og nå i dag så begynte vi så vidt på salg. Og det som vi vet nå når det gjelder, altså her ser dere poenget. Det som er viktig her nå, det er at det er en rød tråd, jeg skulle hatt et rødt kritt her nå, i alle fall oransje dette. Det med rødt da, det. Jeg spør om det er verdt strevet å få fram all den røde her da, men altså det som er viktig her nå, det er at den røde tråd mellom dette med i risikoanalysen, hvor vi sier at det er risiko for at han vil pynte på resultatet, og den røde tråd da over i saksområdet når det gjelder spesielt målsetting om periodisering, eller påstand om periodisering. Vi vet at vi skal være på jakt etter periodiseringsfeil knyttet til salg. Og vi har en indikasjon på at det kan være feilperiodisering her. Hva er den indikasjonen? Fra sist gang? Den var helt korrekt. Den var 16,1 i stedet for 15. Det er en indikasjon på at det kan være triksing med periodiseringen. Vi skal etterpå se også på innkjøp og på andre kostnader. Og vi skal til slutt se på varelager, og da er vi ferdig med. Nei, og så skal vi se på leverandørgjeld. Noe som suser her, men leverandørgjeld, og så skal vi til slutt se på varelager. Her også kommer den periodiseringen inn på varekjøp, og vi finner igjen også på andre driftskostnader, og på, faktisk på leverandørgjeld, men da heter det verdsettelse egentlig. Ja. Men vi skal se, altså det er viktig på en måte at den røde tråd mellom DOR og revisjonsplanen for hvert område. Og revisjonsplan, det er rett og slett en opplisting av revisjonshandlingene. Ja, den här beregnet til 60, det er ikke så viktig nå, for nå passer nemlig, nå er vi rett inne i det som i hva dere gjør til i dag. Nemlig, dere skulle ta en fullstendighetstest og en periodiseringstest av salgsinntektene. Og hvordan gjør dere det? Jo, hvis dere nå er foran dere, side 16 som er pakksedlene, og side 17 som er utgående faktura, det fikk dere sist, sant? Så ba jeg dere sjekke to ting. Fullstendighet. Altså de papirene her var blant dem som vi delte ut helt til slutt siste gang. Så kanskje noen av oss ikke har fått det. Jeg har ikke med ekstra helse. Men jeg har det her på skjermen da, om det er noe trøst. Så vi kan prøve å ta det her. Altså poenget var at dere fikk 6 på side 16, så har dere 6 pakksedler. Dermed ser sånn ut. Og det viser jo når varene var levert ut, når de var ekspedert ut fra oss. Og det er det som på en måte danner korrekt tidspunkt, nemlig overgang av risikokontroll, som danner korrekt tidspunkt for bokføring av salget, eller for fakturering. Og så skal dere sammenholde det med utgående faktura. Akkurat samme 6 finner dere igjen her. Men da som utgående faktura. Og da har jo jeg egentlig svart indirekte på nemlig dette med fullstendighet. Finn dere igjen utgående faktura for alle de 6 pakkseldene? Ja, nummer for nummer, sant? Stemmer helt. Fullstendighets. Men det er sånn du gjennomfører fullstendighetsmålsetting. Altså at det er ingenting som glipp. Og nå starter vi, altså målsettingen her er fullstendighet, sant? Og da starter vi ved transaksjonsvugge. For salgsområdet, sant, så er jo det, hvis de tar bort den her da, så er det jo, du starter med en ordre, og du starter med levering, utlevering, og du starter med fakturering og betaling da, forhåpentligvis. Og poenget da, at du starter jo her for å sjekke om alt som er levert, er blitt fakturert. Og dermed så oppnår du fullstendighet, det er fullstendighetsmålsetningen. Og den konkluderer vi, det ser greit ut. Hva med periodiseringen da? Er det noen som funnet en feil? Ja.
på den første? Den der 5203? Nei, det var ikke jeg som var ganske lik. Nummer 4 er det. Helt enig, eller 5206 da. Ja, helt enig. Ja, de er like, men de, det er jo sånn det er. Ofte, det er jo, dokumentet er jo helt lik, det er bare til forskjellig innhold, og forskjellig nummer, ikke minst da. Da ser vi at faktura, ofte er det sånn at du har samme fakturanummer som pakkseddelnummer og ordrenummer. Det følger hverandre, du bare endrer status. Og det er også en måte å sikre tett nummerserie på da, og fullstendighet. Men her, den her er noe muffes med. For vi ser at den er altså... Skal vi se. Nei, det var ikke den. Skal vi se. Det var fire dresene, var det ikke den? Eller var det den der? Propeller og Asia. Propeller og Asia, det var den her... Ja, propeller og Asia. Her står det at det er registrert ut av lager den 3. januar. Sant? De er levert i januar. Men så har den gått inn og så har fakturert den i desember. Sant? Den er fakturert i desember. En bevisst... Eller ubevisst, det får noe å vise seg, sannsynligvis en bevisst manipulering ved at den har levert varen. Og den er, det vi også bør sjekke da, det er at den virkelig er på varelager. Han er jo helt sikker på varelager, i og med at den er levert ut i januar, så er jo den på varelager innen det her til 12. Men det bør vi jo sjekke da, hvis det er mulig. Men i alle fall, det den har gjort her, har gått og framskyndet og manipulert bokføringstidspunktet. Hva slags korreksjon får vi da? Det er korrekt. Skal vi se. Å, søren, nå glemte jeg å... Jeg kopierte opp seg her nå, og så glemte jeg å ta sortering, men... men dere skal få en ene etter en. Ja, da får vi følgende korreksjon her. Skal vi se. Det er litt sånn irriterende på å oppdage seg når de forsvinner ut av bildet av og til, men det er kanskje like rett av og til. Det er flere her da. Da ser vi diskusjonen her. Skal vi se. Da må vi inn her og hente opp det. Det vi må gjøre da, det er å gjennomføre følgende korreksjon. Er du ikke med på den? Dette her er jo korreksjonen sånn som den vil være på maskinform da, altså i et regnskapsprogram, i et form. Men det er jo det at vi må debitere, altså tilbakeføre salget, og så må vi da også tilbakeføre fordringer. Ja? Følger du uansett den skipen med seg, hvis du finner den feil? Du fører den først opp. I et sånt system for korreksjoner, uansett. For du må summere alle feil du finner. Den ligger jo akkurat på vesensgrensa. Men selv om dette har vært 20 000, så har du tatt den opp til et arkiv for korreksjoner. Ok, men setter du der i forhold til det de kaller arbeidsvesentlighet, og så samler du sammen for å finne overordnet? Ja, ja. Helt korrekt. Altså, du kan si at det her, hvis du nå har en arbeidsvesentlighet, da, la oss si på 60% av totalvesensgrensa, det er 36%. Sånn, så er det denne her vesentlig. Og da fører du den opp til arkivet ditt. Når du da skal vurdere om du skal korrigere regnskapet totalt sett, så veier du da alle feilene dine opp mot 60 totalvesentlighetsgrenser. Så det er helt korrekt som du sier. Altså du har en vesentlighetsgrense på når du jobber med området, og den setter du gjerne til en 50 eller til 75, men viser 50-60% av totalen. Og så når du da skal vurdere om du skal rette opp eller ikke, så summerer du alle sammen, og så sier du at okay, summen av feil jeg har funnet er 90 000, vi må korrigere, for eksempel. Men her, og det er sånn som vesentlighetsgrenser fungerer, og helt til slutt i dag så skal vi gå gjennom en artikkel fra Dagens Næringsliv i 2011, som viser faktisk at det er mange tilfeller der, også for børsnotert selskap, at det blir korrigert. At det faktisk blir korrigert etter at registeret har vært inne. Men her, men det vi også sa, så det du sier der er helt korrekt,
Og, men det som jeg også har sagt akkurat i fjordata nå, som du ofte gjør i små selskap, det at du korrigerer alle feilene i finn. For at når du først har funnet det, så liker jeg bare rette opp med det samme. Men her i prinsippet, det du ofte gjør, sånn som vesentlighetsbegrepet fungerer, så tar du alle feilene som du finner, og så har du dem i et arkiv, og så til slutt så summerer du feilene, og så vurderer du om dem er større eller mindre enn vesentlighetsgrenser. For det er klart at for et børsnotert selskap nå, hvis de legger frem årsregnskapet sitt med pressemelding og sånn i januar og februar, så skaper det jo støy hvis de til generalforsamlingen i april kommer et annet regnskap. Det medfører støy. Slik at du vil jo hele tiden unngå å egentlig korrigere, med mindre det er så vesentlig at du må korrigere. Nei, men bra. Dette er en viktig diskusjon i forhold til dette med vesentlighetsgrense. Og sånn som det fungerer. Dere er med på posteringer og greier, sant? Ja. Bare ta med vi tar med den andre her tar den mer sånn uten at dere jobber med, vi bare går igjen med det her sammen nå, skal vi se. For at her har vi nemlig også en del opp informasjon. Det er ofte sånn at du gikk vi gjennom sist hvilke konti vi så på knyttet til salg og kundefordringer. Det er ofte at du tar resultatpostene resultatregnskapspostene og balansepostene samtidig. Men kanskje vi glemte dette for saksområdet. Vi gjorde det for en av alle andre. Vi gikk gjennom og hukte ut lø for lønnsområdet og sånn. Men vi glemte det kanskje for saksområdet. Skal vi se. Skal jeg prøve å... finne den opp, der har vi den, ja. Skal vi prøve å gjøre det samme for saksområdet? Dere har en del merknader nå i margen, sant, på områder, altså kostnader. Konti som er dekket på side 20. Her har dere den salgbalansen på side 20. Jeg skal bare ha den litt større, kanskje. Sant, og hvilke, når vi nå snakker om saksområdet, hva slags salg og kundefordringer, hva slags konti er det vi nå går gjennom samtidig? For du tar gjerne dem samlet både for resultat og balanseposter. Og da har vi vært innom nå kundefordringer og avsetning for kundefordringer. Det er i balansen. Og i resultatregnskapet så tar vi salgsinntekter, maskinvare, programvare og konsulentinntekter. Det skal komme tilbake til. De tar vi nå, reviderer vi nå. Så dere kan sette SA for salgsområdet foran alle disse der. Ok. Men så er det to konti til som vi også reviderer på salgsområdet i resultatregnskapet. Hvilke to er det? Det er to konti til som vi tar i samme renne. Når vi først holder på med salg av kunder, så tar vi dem i samme renne. Ja, det kan du si. Ja, vi tar det. Ja, men vi gjør egentlig det for at det vi summerer jo alt salget. Og det bør jo da stemme overens med 6 momsrapportene. Terminene, ja. Men det gjør du jo ofte under andre driftskostnader. Sammen med resten. Men det er helt korrekt, altså det inngår jo, det er en input til MVA-oppgavene. Ja. Det er litt dumt når jeg kjører det tavlelyset samtidig. Ser dere det her, leser dere dette her greit nå? Dere bak der også? Vi må ha på tavlelyset, jeg setter i forhold til opptak, kanskje. Ser dere de to der? Tap på fordringer, endring av tap på fordringer. Dem reviderer vi samme slengen. Og hvis dere da går tilbake til den her, så har vi da oversikt for kundefordrings... Dette her er en kundereskonto, kalles det, eller en saldoliste kunder. Det viser hvilke kunder som skiller oss de 676 000 som står som kundefordring, og så viser det alderen på disse kundefordringene. Jeg har vært borte i tilfellet der jeg har sett med en gang, bare ved å se på kundefordringslista, så har jeg sett at her er noe feil. Så en feil med en gang, og det var et tilfelle at jeg kommer tilbake til det, et regnskapsbyrå som hadde bokført, førte regnskapet for et selskap som hadde provisjon, 25% provisjon av salget, men det de gjorde, det var at de bokførte både provisjon og salget.
slik at de, hvis de skulle for eksempel på et salg på 1 million, så skulle de føre provisjon på 250.000. Men de førte både 1 million og 250. Men den 1 million ble jo aldri betalt, for de skulle ikke være betalt heller, for at det var jo betalt til leverandøren. Men det ble jo, og da endte det opp med at det var en innmari stor, alt for stor kundefordringsmasse, og så var de jo eldre enn et år. Det var jo ganske innlysende at det var feil. Det er et eksempel på analytisk revisjon, på at du ser med en gang at her er noe feil. Ofte så ser du også bare på størrelsen, du vet sånn cirka hva det skal være. Men ok, nå har vi den, og så skal vi vurdere godheten av den. Og da står det under her at i diskusjonen med ledelsen framkom følgende informasjon. Utvik Industri AS ble meldt konkurs i desember. Utvik Industri, det er 15 000 der. Hva gjør vi med den 15 000 når han er konkurs? Konstatert tap, ja, og vi avskriver den. Men det går med konstatert tap. Og hvis dere nå ser på den siden dere fikk ut, netto fikk, så står det der en korreksjon på salgsinntekten, eller på tap på den fordringen, med 15 000. Ser dere det? For det er X-moms. Se bort fra moms her. Og da ser dere at kontoen, at det går rett mot kunden. Og så skal vi gjøre en avsetning for usikre tap. Og da står det her at den i Trøbbel AS er ansett som usikker, og ut fra en vurdering så selskapet kom frem til at de skal ha en avsetning på 28 000 for tap og krav. Ser dere det? Hva må vi gjøre når vi da skal beregne en avsetning av? Vi må se hva som står på den kontoen fra før. Og hva står på den kontoen fra før da? $5,000 står fra før. Så vi må øke den avsetningen fra 5 med 23 til 28.000. Men da er det en avsetning. Ja. Nei, du lar den ofte stå. Du kan si at sannsynligvis er ikke den rørt siden i fjor. Den var 5.000 når du startet i år, da, for å si det sånn, fra i fjor. Og det er ofte at du ikke rører den før du gjør det på nytt. Da. Du lar den bare stå. Og da har du egentlig bare en postering på endring, avsetning. Men det er klart at hvis du da har et, la oss si, hvis du har et mellomregnskap da, per 30.6. eller noe sånt, sånn, så gjør du jo en ny sånn en, og så gjør du en ny en per 8. Så du lar den bare stå vanligvis, altså du tømmer ikke en rett etterpå, men du korrigerer i forhold til en. Det var en liten ting som egentlig kommer frem innmær klart her, og som kan være nyttig å kommentere, skal vi se. Der, på det dere akkurat fikk ut. Legg merke til at her, når jeg har et konstatert tap, så fører jeg direkte mot den kunden. Da fører jeg tapet rett mot kunden, mot den fordringen på kunden. Og legg merke til at jeg fører altså mot et kundenummer. For dette her er sikkert nytt for dere, da, men det er nemlig sånn at du aldri kan føre mot konto 1500 kundefordringer. Det er sperre. Du kan ikke føre mot kundefordringen, 1500. Du må føre mot et kundenummer, som da er gjerne 5 siffer, eller annen siffer enn antall kontonummer. Og så er det sånn at summen av alle kundenummer blir lik konto 1500. Skjønner dere den? Altså, du kan aldri føre mot 1500 kundefordringer, men du må føre mot et kundenummer, og så summerer systemet alle kundenummer over i 1500. For det er integrert da. Før så var det ikke integrert, det var sånn avstemningsproblematikk og sånn, men det er gammelt. Tilsvarende på leverandørgjeld, konto 2400 leverandørgjeld. Du kan ikke til å føre mot den er sperret for bokføring. Du må føre mot et leverandørnummer, 20.000 et eller annet sånt. Og så summeres alle leverandørnummerne over i 2400, i konto 2400. Er det forståelig her? Altså, jeg gjennomgikk jo det samme som det her i Trondheim i går, og det er klart at den delen av det caset her, frem til nå, er jo ganske regnskapsteknisk da. Så blir det litt mer sånn frigjort fra regnskap og litt mer ren revisjon etter hvert da. Men det henger ihop med regnskapet altså. Det er jo regnskap du skal kontrollere, så det henger ihop. Men, Nå skal vi ta noe som er litt mer sånn, ja, som er litt sånn analytisk revisjon. Nå har vi på en måte
tatt salgsinntektene, vi har sjekket periodisering og fullstendighet. Så kommer kjernespørsmålet her. Hvordan sjekker vi gyldigheten av salget? Dette her er nytt for dere, men måten vi nå tenker på er da følgende. Transaksjonen, sant? Det er salg, 100 000, og kundefordring, 100 000. Så spør jeg, hvordan sjekker, og nå har vi sjekket den her for fullstendighet og gyldighet. Nei, unnskyld, fullstendighet og periodisering. Og hvordan gjorde vi det? Jo, vi sammenlignet side 16 og side 17. Enig? Sånn vi gjorde det. Hvordan sjekker vi nå gyldigheten av salget? Husker dere denne motpost-greia jeg holdt på med? Jo, vi sjekker debitposten kundefordring, det er en debitpost som sjekkes primært for eksistens. Gjennom å kontrollere den for eksistens, så kontrollerer vi indirekte også motposten salgsinntekten for gyldighet. Men indirekte. For det vil si, det er at dersom en kunde for eksempel bekrefter eksistensen, for eksempel å betale, eller ved å bekrefte at han, bekrefte at han skylder oss så mye, så har han også bekreftet at dette er et gyldig salg. Er du med på det? Det var jo det som ikke var tilfellet med KPMG i Tyskland som vi så på mandagen. For da var det en ugyldig, ikke eksisterende kunde, og dermed et fiktivt eller ugyldig salg. Men når vi gjennom en kundeforespørsel får bekreftet eksistensen av kundeforholdningen, så får vi samtidig også bekreftet gyldigheten av salget. Så derfor gjør vi ikke noe særlig kontroller mot gyldighet av salg. Det bekrefter i stedet eksistens av kundeforholdningen. Og det gjøres her da, det står vel kanskje her at vi... Ja, jeg bare nevner det her. Det står ganske mye i case altså. Her står det, en av de vanligste revisjonslagningene ved revisjon av kundefordringer er å innhente bekreftelser fra kunder på mellomværet for å dekke regnskapspostens eksistens. Dette forutsetter vi har gjort uten nevneverdig funn, og vil derfor foreta en revisjonshandling med sikte på å dekke regnskapspostens verdsettelse og gjennomgang kundefordringer med sikte på tap i overordnet revisjonsstrategi. Så da har vi testet gyldighet av salg også. Vi har testet eksistens og verdsettelse av kundefordringene. Fullstendighet av kundefordringene. Jo, det har vi dekket gjennom fullstendighetskontroll av motposten salg. Bare slapp av, dette er nytt for dere, men det er sånn det fungerer. Vi sier at vi gjennomfører ikke noe fullstendig, direkte fullstendighetskontroll av kundefordringene, for det har vi sjekket gjennom fullstendighetskontroll av motposten salgsinntekter, som er kreditposten som vi kontrollerer for fullstendighet. Skal vi ta noe lettere? Skal vi prøve å revidere konsulentinntekter, som vi også noterte skulle være med under salgsområdet? Hvor mye er bokført konsulentinntekter? Konto 3110, hva er det? Hvor mye står det der? 1650000. Det er en inntekt, derfor setter jeg en parentes rundt det for å markere at det er en kreditpost. Minus eller parentes. Ok. Skal vi ta en kontroll? Ser det her rimelig ut? Da tar vi en analytisk rimelighetstest. En analytisk rimelighetstest. Hvor vi sier at vi har to konsulenter. De jobber 1800 i timer i året. Det er cirka et årsverk. Men så sier vi at av de 1800 så klarer de kun å fakturere 1550. For de må bruke noen timer til administrasjon, kurs, gå på kurs og forskjellig sånt. Så de får ikke fakturert all sin tid. Og så er det vanvittig billige konsulenter der da, for det case begynner å bli litt gammelt. Så den opererer med en timesats på 500. Det er jo ganske rimelig da, i dag.
Og hvis dere regner sammen da, så får dere 15,50. Da ser du i hvert fall den differansen på 100 000. Det er i hvert fall ganske rimelig. Hva kan, faktisk det er litt mer enn forventet. Hva kan det skyldes? Det kan være at de har vært, kanskje jobbet mer enn 15,50, vært litt flinke, men det kan også ha vært overtid. Og vi skal senere faktisk da oppdage at det har vært nok overtid, som vi får vite om senere, og som akkurat dekker opp 100 000. Ja. Det er ikke sånn, altså så, det klaffer ofte ikke så på krona som det gjør her da. Men jeg drev jo med eget revisjonsselskap i 20 år, og jeg reviderte jo en del revisorer, revisjonsselskap. For at de ville jo ikke ha en konkurrent som revisor, og den lille kjellerevisoren som vi var da, ble ikke ansett for å være en konkurrent. Og når jeg da skulle beregne på en måte å se at revisjonssoner og deres var rimelig korrekt, så tok jeg ansatte, og så var det jo sånn at det var ulike rater for de enkelte ansatte, partner og så videre. Og så tok jeg bare antall timer og ganget ut med satsene de brukte, og så jeg at, summerte, og så så jeg at i sum var det et ganske rimelig tall. Altså en rimelighetskontroll i hvert fall. Gjorde en del periseringskontroller sånn tillegg, men det viser i hvert fall at det var ganske rimelig. Dette kalles for analytisk revisjon, det også, men da på handlingsnivå. Er dere med på den? Ok. Da skal vi gå videre til det som dere fikk ut nå. Nemlig varekostnad, andre driftskostnader. Slå opp på side 20 igjen. Ja, det står, hvis dere skal ikke få det her med meg. Først da, jeg glemte å sortere, så dere får, men det er fortsatt ikke rett, dere får det bare side for side her. Vent da, skal få helt bort begge to, de kommer samlet. Sår når de har sakritt, sår i fingrene. Hvilke konti som inngår her da, på varekjøp? Altså, ja, kanskje jeg først skal se på det som står knyttet til den her. For her står det litt interessant først da. Da valget revisjonshandlinger og oppfyllelse av revisjonsformål, eller påstander da, stort sett er sammenfallende for varekostnader og andre driftskostnader, revideres de ofte samlet. Siden dette er en debitpost, er primærkontrollen rettet mot gyldighet. Det foretas derfor ofte omfattende gyldighetskontroller i transaksjonene i hovedboka mot grunnbilaget for å se om det vedrører virksomheten. Altså, man går inn i hovedboka på disse kontoene, og så sjekker man om det finnes et bilag som dokumenterer. Og så må vi nok en gang da gå tilbake til DOR, overordnet revisjonsstrategi, for å se hvilke føringer som lå der for dette området. Og der står det omfattende kontroll av periodisering av salgsinntekter, varekostnad og andre kostnader, samt i forbindelse med varetelling. Altså, periodiseringskostnader er også her noe som virkelig er sentralt for oss, som liksom ligger langt frem i pannebrasken når vi skal begynne å revidere. Så står det, lite selskap hvor ansatt også eier øker risikoen for kostnadsføring av private kostnader. Det er generelt. Dette reflekteres gjennom gyldighetskontroll av aktuelle kostnader, men er egentlig en risikoen så stor i år? Vet ikke om jeg nevnte det for dere på mandag. Han Finn ønsker et godt resultat. Han vet at resultatet er avgjørende for den prisen han får for aksjene. Akkurat det siste året her er det lite sannsynlig at han vil putte på mye private kostnader. For han vet at det kjører resultatet ned. Så den risikoen er, jeg tar den med her, sånn generelt så gjelder jo det i små selskap, men akkurat i år så er nok den risikoen ganske liten for Finn, fordi at den ønsker ikke å ødelegge resultatet med private ting. For å si det sånn, hvis han kjører 50 000 eller 100 000 inn i private kostnader, så reduserer jo det resultatet med 100 000 før skatt, og la oss si 73 000 etter skatt, eller 75 000 etter skatt da, på et tall. Og hvis han har 10 ganger da, price earnings på 10, så reduserer jo det verdien med 750 000. Så det er en dyr måte å finansiere private kjøp på. Ja, dere skjønner sikkert det der.
Ok. Da skal vi gå tilbake til hvilke konti vi snakker om. Ja, det er jo først og fremst da varekost, vareforbruk, maskinvare, vareforbruk, programvare. Men så er det også at vi tar alle de andre kostnadene samtidig. Og det er jo stort sett de kostnadene som står nedover da. Frakt, husleie, lys og varme, reisekostnader, revisjon, diett og hele pakka. Tar ofte det samlet. I balansen da, hvilken konto er som er relevant i balansen? Leverandørgjelder på 310.015. Altså nå tar jeg den separat her da etterpå, men det er ofte vanlig at du tar den samtidig. Men nå skal vi ta leverandørgjelder etterpå. Ok. Her har vi begrenset utvalg av inngående fakturer tilgjengelig på side 22 og 23. Her kommer. Skal vi se. Da får dere inngående fakturer her. Like før et års slutt. Først på side 22. Skal vi se. Her, det vil si her nå har dere først da fire faksedler, og så etterpå så har dere også inngående fakturer. Det blir rart opptak i dag med så mye ute av kamera. Men. Der har dere da to paksedler. Det er fire pakkseler og to utgående inngående fakturer. Og så her kommer rad med inngående fakturer i januar året etterpå. Her kommer inngående fakturer i januar. Ja, skal vi se. Ja, sånn akkurat. Jeg tror det er to der, skal vi se. Her er inngående faktura for januar. Ja, på side 22 så har vi først fire pakksedler, sant? Like før etter nyttår, noe som muliggjør periodiseringskontroll. Og så skal vi gjøre noe følgende. Sant? Det første vi starter med er analytisk. Ok, vi har en mistanke om feilperiodiseringen ut fra risikovurderingen vår. Både når det gjelder varekjøp og når det gjelder andre riskostnader. Og vi husker det signalet som bruttofortjenesteanalysen ga oss. Så skal du nå da gå gjennom en periodiseringskontroll ved å se om bokføringen av alle tilgjengelige pakkesedlene du har på side 22 samsvarer med overgang av risikokontroll. Pakkeseddel og lagerføringsstatus stemmer. Du skal også gå gjennom bokførte inngående fakturer i januar 2018. 8, som du har på side 23, og se om noen av de burde vært bokført i desember XT7. Og i små selskap, som det står her, så er ofte revisjonsforhandling 3 det ene mest effektive vi gjør. Blar gjennom inngående bilag som er ført i januar, februar året etterpå, og så ser du om, om noen av dem vedrører skulle vært tatt med på i fjor. Og når det gjelder da posteringene, så ser dere at disse her to nederst på side 22 er jo ført i XT7, det står her. Og her ser dere også konteringene. Ser dere, i tillegg til dem, så ser dere også konteringene, hva slags konto de er kontert på. Og så har dere da på side 22, 23, en del som er bokført i januar, XT8, og spørsmålet om de skulle vært med året før. Er spørsmålet oppfattet? Og nå, da får dere kvarter ekstra da, så nå tar vi kvarters pause, så får dere kvarter til å gjøre disse revisjonshandlingene på. Altså i dag da, senere så skal vi ha et opplegg med 2 timer undervisning, 1 time midttimeoppgave, altså 2 timer undervisning. I dag kan det bli litt mer sånn sandwich, for å si det sånn, men dere skal få tid til lunsj midt på altså. Ok,
Da har dere spørsmålet oppgaven klar. Da møtes vi igjen halv